Velkommen nok en gang til Birgers våpenrom. I dag så har jeg tatt med meg et våpen som kanskje en god del har hørt om, men jeg tror nok det er et fåtal som har både hverken sett eller prøvd. Dette er en Thompson Center Contender. Altså, hele våpenet ber preg av at det ikke er en klassisk utdannet våpenkonstruktør som vi laget han. Altså det er en som har sett et behov, og så har han laget til et redskap som fyller ut det behovet som han har. Og det er et våpen som ble laget til for metallsilhuett. Nå er jo jeg sånn hoppskruve at jeg vil ha ting enkelt. Så jeg deler opp sånn veldig enkelt for meg selv, våpen i tre kategorier. Jeg har riflet, som skjøt på små blinker på lange hold. Og så har du hegla, som skjøt på ting som flyger i lufta. Og så har du pistola, som skjøt på ting på korte hold og gjerne litt dårlig tid. Er det her et våpen som detter litt utenfor den kategorien? For her er et våpen som er laget for å skjøt på små ting på lange hold, altså som i rifle, men det er en pistol. Det er enkelt skudd. Et skudd. Lade, og så spenner du han i, og trekker av. Stort enklere enn dere går det ikke an å lage et våpen. Da jeg gikk på børsmakerskolen borte i USA for mye flere år siden jeg liker å tenke på, så fikk vi en dag besøk til to brød. Godt voksne, kommer ikke på hva de heter. De har en fasestasjon i livet. Det var Thompson Center Contender. De har hauga med dem, og i og med at denne her er veldig enkel å skifte løp på, du skruer ut den skruven der, tar ut en bolt som står på under her, plukker til å løpe, setter på et nytt kjekk, har du kikkert på hvert enkelt løp, så vil det skjøte akkurat like presis, uansett hvilken ram du setter det akkurat det løpet i. Akkurat denne pistolen her, så har jeg to løp på. Det her er med kikkertsikt på, for øvrig et uegnet kikkertsikt, men det er en annen historie. I kaliber 357 maksimum. Det er da en 357 magnum på steroider. Det blir jo sagt at den skal levere samme slags energi, men med mindre kul, på som en 44 magnum. Det er vel en liten sannhet med modifikasjoner, men det blir jo hevda det. Andre løpet her, det er da en 44 magnum, men med åpne sikter. Men det var det to brøren. I tillegg til at Thompson Center Contender er kamera fra fabrikk i helt utrolig masse forskjellige kaliber. Helt opp i 45-70, som er et ganske heftig riffelkaliber. Det var en jeg gikk på børsmakerskolen, da, men han kjøpte et løp i 45-70 med 19 patroner og 1 tomhuls. Så han som opprinnelig kjøpte den, han har skuttet ett skudd. Rekkyen var så formidabel at han, om han har knekt noe, så vet ikke jeg, men han satte det i hvert fall. Men de to brødene da, de nødde seg ikke bare med fabrikkammersjon, eller fabrikkløpet som fantes, de fikk også kamera sin egne løp i masse forskjellige rare vildkapter. Og som sagt, riffelkaliber, det er et som heter 730 Waters, som ikke er veldig mye brukt i riffelsammenheng, men i en contender, kjempekaliber, og for en som kan jo bruke det, rådyrjakt, helt suverent, samtidig litt lov i Norge, og kanskje mer rette, men for å dra frem med sterk personlig mening som noen kjente å si noe om. Jeg vil heller at handvåpen skal bli lov på jakt i Norge før jeg buer. Helt annen historie. Og så var det jo en ting som interesserte meg. Det var helt foredrag på skolen. Det var trøkk og hva som tåles og hvor mye trøkk, kammertrøkk, tåler den her når du lader selv. Ja, det var enkelt, sa han. At når du ladda så hardt at han åpna seg automatisk etter hvert skudd, da hadde du ladda for hardt. Om de overlevde,
har ikke jeg anet om, men det hørtes jo litt på kanten ut det da. Våpenet her er for øvrig, det kom jo med et eie i forbindelse med en handel der som involvert en god del våpen. Det et våpen som en gang i tiden tilhørte et våpenblad som heter Våpenjournal i Norge. Helt utrolig knakende bra våpenblad. Synd det forsvann. Men de brukte en hering til å trykkprøve patroner i forbindelse med de utarbeidte den berømte ladeboken som vi fremdeles har som en bibel. Det er jo andre folk som er overtatt og driver den og lager til veldig bra ladedata for oss vanlige. Men så den er litt lettere modifisert, blant annet slipet ut en liten bit ut i låskassen her, for de brukte sånn spesiell trykkprøvningsutstyr som de setter på toppen der, for de drev å teste ladningen. Konstruktør Warren Center, han drev litt jakt med håndvåpen, og så drev han også med metallsilhuett. Det er en eller annen gang på 60-tallet. Warren Center kom i kontakt med KV Thompson Tool Company, hvis ikke jeg har sett feil. Sammen så slo seg lag. Sammen stiftet de Thompson Center Arms. Og her da den første modellen som kom fra Thompson Center Arms. Det kom i flere modeller etter siden. Som et kuriosium, bedriften ble skiftet opp til Smitte Vesten i 2007 muligens. Den drev den i 3 år der den var, og så la de ned hele fabrikken og sa opp folket, og så flyttet de den til hovedkontoret sitt der de fikk resten til produksjon sin. Det her, pistolen her har veldig mange rare, sånn, litt originale funksjoner. Det er blant annet utløseren der. Så har du hane, og oppå toppen på hanfløya, litt vanskelig å vise det her, så setter jeg en velgar. Så du kan, det er to tenner da på det her våpenet, og du kan velge med denne velgaren hvordan tenner som man skal slå på. Det vil si, du kan bruke samme låskassing, eller frame som amerikanere sier, til både sentertenning, altså en 3.50 maksimum som dette her, eller en 22 long rifle, så du får randtenning. Og i tillegg så er det en sånn mett i mellom, mettstilling på dette fløyet her. Det er for tørtrening. Så da sler ikke haning på tenner da, i det hele tatt. Så det kan du tørtrene så mye du vil. Som de tilhører, Thompson Center Arms har produsert en hering i ganske mange år. Har også laget riffelstokker og de laget riffelløp, ikke sant? Da får du plutselig en enkeltskudds riffel. De har nå begynt å lage magasinvåpen og i tillegg. Aldri helt dem i hendene, så jeg vet ikke hvordan de er, men det vet jeg at denne her pistolene, de er utrolig presis. Målet mitt i dag er faktisk å skjøte elgprøven med denne her. Jeg har greid det før, men jeg skjøt forholdsvis lite med den, og det skapte utrolig lite wobbling med løpet for at du langt av deg. Så jeg tar ikke sjansen i det hele tatt på å prøve å skjøte på frihånd. Jeg skal skjøte den fra bank. Så vi får se om jeg greier det. Ok, da er vi klar for å prøve. Innenfor, men med liten margin. Litt større margin. Ikke våpnet som er til å spre sånn. Det er skytjaren.
Ja, ett skudd igen. Litt fox nå, så greier jeg, Jagu. Ja, da greide jeg det faktisk. Det forholdsvis liten margin, men jeg skal til helprøven med pistol. Selv om det var fra bank, så litt stolt av meg selv, for jeg kan egentlig ikke skjøte presist med pistol, så det var litt flaks og litt stolt av meg selv. Men jeg greide. Så Thomsen sendte contender. Absolutt et bra våpen. Hold opp til en 30-40 meter. Ikke noe problem å bruke på jakt. Da får jeg nå bare ønske opp tilbake ved en senere anledning. Og gjerne abonner litt og trykk liker og litt sånt, så at flere får se det. Og det blir litt artigere helt på for meg som driver rote med det her. Takk for nå.